vise den frem til oss. Det fint. Deilig. Ja, det fantastisk, og det sånne kvelder man har jobbet for gjennom hele sesongen, og endelig kan stå her med pokalen. Men det jo lenge siden vi vant den, men det noe eget å holde inn og løfte den. Ja, det noe eget å kunne feire her foran. Det var artig å feire i Molde for all del, men det koselig her på hjemmebane og kunne vise frem. Og vi veldig stolt over det vi har fått det, og veldig fornøyd med støtten vi har fått fra hele Lerkendal i dag. Så vi har vunnet den her sammen. Ok, men nå skal vi få fort deg med guttene. Her ser du frys. Ja. Gratulerer!